Halleien, ja. I dag står vi da i Fredrik Meltzers gate. Og grunnen til det, ja, vi må jo gi dette her litt sånn, du vet, lokalkoloritt. For vi skal nemlig snakke om Fredrik Meltzers dagbøker. En fantastisk skatt til byens historie gjennom mer enn 60 år. Han skrev nemlig dagbøker fra 1797, 96, og helt opp til 1855. Og her er det et hav av spennende detaljer knyttet til Bergen i den perioden. En av de mange avskriftene av Fredrik Meltzers dagbøker. Ja, jeg må jo først få lov å fortelle dere noe om Fredriken da. Fredrik Meltzer var jo født i 1779, og inn i da det pene bergenske borgerskapet. Og etter han hadde tatt en merkantil utdannelse, handelsutdannelse da, så gikk han inn i familiefirmaet i 1803, og overtok faktisk bare 26 år gammel ledelsen for firmaet i 1805. Meltzer ble snart kjent som en dyktig mann, og ble snart involvert i ulike lokale saker. Og for eksempel under Napoleonskrigene i 1807-14, så ble han involvert i forsyningssituasjonen i Bergen for å skaffe korn til Bergen. Og det er sannsynligvis i den sammenhengen han også blir med som medeier i kaperskånerten som het, det er så kult navn da, Død eller brød heter det. Vel, siden så deltok han også på Eidsvoll i 1814, og var siden involvert i både lokal og nasjonal politikk lenge. Han hadde hele 5 perioder på Stortinget, enten som var valgt inn selv eller som vara. I tillegg til forretningsvirksomheten og det politiske livet var han også aktiv i opprettelsen av en lang rekke institusjoner i Bergen, sånn som Bergen Børs i 1813 og den Bergenske Kunstforening i 1838. Ja, så er vi jo kommet frem til dagbøkene da. Fredrik Meltzer skrev jo dagbøker allerede fra 17-årsalderen. Disse er da viktig kilde til Bergen bys liv egentlig gjennom nesten 60 år. Det er lenge det. Her blir jo da byens samfunnsliv og forretningsliv beskrevet, men også selskapslivet og andre former for, ja, hva skulle du si, forlystelser. Her har vi en avskrift av dagboken fra 1801 til 1814. Ja, bøkene gir ofte skarpe og ja, ikke nødvendigvis positive beskrivelser av de personene som omtales, men interessante. Og på slutten av livet så tilførte han i de gamle dagbøkene beskrivelser av personer som han hadde møtt, som på en måte supplement til det som opprinnelig han hadde skrevet. Her er vi i 1812, 26. desember. Julebesøk hos farfar med Frøsjens familie, det var vennen hans. Så står det lenger nede, 28. desember. Stubs familie hos oss. Ja, disse selskapelighetene har bare gått i ett. Det som jeg synes er ganske artig og spennende her, dagbøkene forteller oss veldig mye om det mellommenneskelige, og at det kanskje ikke nødvendigvis har forandret seg mye gjennom århundrene. Men allikevel så forteller det samtidig om et samfunn som har svært ulike skikker og regler i forhold til sånn som vi har det i dag. 5. mars, middag hos svigerfar. Efterpå hos V. Konov, det må jo være Vollert Konov, spilte whist. Fulgte Gerhard hjem klokken 1. Gerhard var sønn da. Ja, Gerhard er jo en egen historie med, for det var faktisk Fredrik Meltzer som tegnet det nye norske flagget. Det var han som laget flagget vi har i dag. Det var ikke alle som vet. Og det var Gerhard, han fikk jo da, ja, det er sannsynligvis bare en skrøne historie da, men det ble jo tillagt Gerhard Meltzer da, at det var han som hadde tegnet det, men det var sannsynligvis faren da. De første delene av dagbøkene omhandler, ja, nær sagt naturligvis ungdomstiden. I årene 1796 til 1798 og 1800 til 1801 utdannet Meltzer seg i
både Frankrike, England, Tyskland og Holland. Og i denne sammenhengen så han både Napoleon i levende live og den gale dansk-norske kongen Kristian den 7. i København. Så han har jo sett litt av de store tingene ute i verden. Bergensbeskrivelsene derimot starter i 1797. Og Meltzers dagbøker gir et rikt innblikk i bergensernes, ja, hva skal vi kalle det, travle hverdagsliv. Eller rett og slett travle sosiale liv. Og her det mye som skjer. Det ball, det brylluper, det barnedåper, det gravøl, det middager, teaterforestillinger, slakteselskap. Ja, det finnes egentlig ikke en eneste god grunn for bergenserne til å ikke ha et lite selskap eller en liten fest. Det ganske morsomt å lese. Men som vi var inne på, omgangsformene var ganske annerledes enn de vi har i dag. Både i det private og det offentlige rom virker, i hvert fall for oss i dag, forholdet mellom kjønnene, så vil kanskje jeg bruke et ord, besynderlig. Det snålt. Dagbokens kommentar når Fredrik Meltzer sin kone Margrethe føder sønnen Jakob i 1804, gir oss på en måte en liten pekepinn om hvordan dette egentlig var. Han skriver så greit: om aften klokken 11 ble min sønn Jakob født med ubetydelig smerte for sin moder. Setter litt standarden. Vel, også forholdet mellom kjønnene var også forunderlig i selskapslivet. For eksempel 24. mars 1804 feiret han bryllup til klokken 4 om morgenen for Herman Påske og Madame Dishington. Selskapet bestod da av 50 mannspersoner og bruden. Og de festet da til klokken 4 om morgenen. Vi får bare anta at det var damer til stede 4 dager senere når de feiret såkalt annendagsbryllup og danset til klokken 4 om morgenen. Selskapslivet var altså først og fremst for menn, men dagbokbøkene forteller at damene deltok i teateret, under konserter, og når det var ball. Ja, selskapslivet var jo også preget av stort alkoholforbruk. En frokost i februar 1808 kan på en måte fortelle litt om standarden her. Han skriver: fra klokken 11 til 3 frokost hos han Per Hansen med 4 andre fra Askøy. Vi drakk da 12 flasker portvin. Ja, så ikke det var nok. Dette var før promillekjøringens tid. Deretter salte herrene på sleden og kjørte rundt fra Kolstien til Fjøsanger og Nygård. Det må jo ha vært litt... Ja, et gravøl fra Askøy forteller litt om samme fuktigheten. Fikk 5 retters middag, dette er etter begravelsen. Fikk 5 retter til middag, sier han. Og etter kaffen drakk vi sterk punch til klokken 4 om morgenen. Klart, dette er jo en helt annen verden enn vi lever i. Men Meltzer forteller også om andre ting, selvfølgelig. Forteller om mange og lange spaserturer, både i Nygårdsveien og Sandviken. Også om fjellturer både til Lyderhorn, Løvstakken og Ulriken. Ellers bruker de også, disse unge bergensmennene, sommeren både til seiling og riding og til svømming. Vel, vinterstid, vi har jo snakket litt om vinteren i andre filmer vi har laget. Vinteren så var skøyteløp og krybberenning vanlig. Og rundt år 1800, da ser det ut til å være en kald periode, så var også hest og slede veldig populært både på Lungåsvannet og på Nordås og på Tveitevannet. Og det sier jo litt om kulden den gangen da, for når du leser, så leser du flere steder at de begynte med dette her allerede i november, med hest og slede på isen, til langt ut i mars. Så vi kan jo tenke at det må ha vært litt andre temperaturer. Etter utelivet så pleide da disse kjekke ungdommene, eller unge mennene, ja, noen ganger var det kvinner med, og samlet seg i gjestgiveriet på Kalfaret. Og da drakk man varm vin, te eller kaffe. Eller det som var den store favoritten, det var varm sjokolade. Det var artig å finne. Han forteller jo også at bergenserne er veldig glad i å spille.
De spiller all slags spill. Om det biljard eller kjeiler eller kortspill. Og kortspillene hadde en rad med forskjellige kortspill. Jeg vet ikke hva det er for noe. Skitnemass med pant var det noe som het. Skjerventsel var det noe som het. Vist har de fleste hørt om. Boston, Vingtun og 5 kort. Siste var visst noen pokerlignende greier, men de hadde stikk i stedet for. Vel, men dagbokene beskriver jo også store hendelser. Forteller blant annet om krigsutbruddet i 1807. Danmark-Norge kommer da i krig med England og Sverige, blant annet. Og Meltzer blir nå borgerinfanterist og får opplæring i marsjering og i skyting. Han forteller også om alvøenslaget mellom det engelske krigsskipet Tartar og bergenske kanonbåter, og om svenske krigsfangere i Bergen på samme tiden. Men, som vi var inne på, store hendelser avløses av mindre. Og Meltzers kommentar om bergensværet er jo noe som blir merkelig kjent for oss som lever i dag. Han forteller, siden høsten 1811 til mars 1813, hatt regn og sønnevind nesten daglig, men ikke kulde og snø. Gamle folk sier de ikke kan huske å ha opplevd en sånn langvarig uværsperiode som nå. Men også de minste i samfunnet kommer han i kontakt med. I 1824 forteller han nemlig at han er blitt frastjålet sølvpenger av selveste Jesper Aarsen. I 1820-årene begynner flere av hans gamle omgangsvenner å falle fra. Og dette setter han litt i sammenheng med livsstilen, sånn som jeg forstår han. Når venn Kars dør i 1824, så heter det antagelig døde han på grunn av for lite avhold fra alkohol. Barndomsvenn Fredrik Bøschen dør i 1825. Om han heter det han døde før han ble gammel, og i samme sammenheng heter det han sang gjerne og drakk dertil. Vel, men også Meltzer er jo nå blitt eldre da. I januar 1828 så skriver han for eksempel i dagboken frøs på hodet i natt på grunn av at håret er så tynt. Og vi skjønner jo også at han er blitt eldre, for nå har han da begynt å bråke om verdens umoral. Om teaterstykket Figaros bryllup forteller han i 1829. Det var fjas, alt for frie scener i moralsk henseende. Ja, Meltzer fortsatte å bidra aktivt på det politiske og økonomiske liv, og var i tillegg opptatt av særegenheter og nyheter i Bergen. Om det nå var nye dampskip, sånn som dampskipet Oskar når det kom, eller det var branner i byen. Så når han dør i 1855, så forsvinner det på den måten en viktig, hva skal vi kalle det, betrakter av byens liv, eller hverdagslivet fra, hva skal vi kalle det, det gamle Bergen. 1808, den 24. Juli, eftermiddag fra 1 til 8 med fruentimmerne, kaffe på Solheim, spaserende til fjøsanger. Ja, konene, det var fruentimmerne, det er litt flott. Dessverre for den moderne leseren er det bare utdrag av dagbøkene som eksisterer i trykt form. I 1949 så utkom der en bok med utdrag av dagbøkene fra 1797 til 1830. Og det er derfor mange store og små og spennende opplysninger som ligger der for den som vil ta fatt på det store arbeidet med å utgi hele eller alle Fredrik Meltzer sine dagbøker.